Og Kristoffer Granbom, han fra Sweden. Han i gang. Han kjører fra. Han fra posisjon nummer to. Der oppe dropper han inn. Og går litt bak kanten. You can't see him just now. He will appear soon. Han går opp i renna. Han kruser ned. Mr. Kristoff Granbom, are you ready to have fun? Og skal han droppe inn? Nydelig dropp av Kristoff Granbom! In i the slough and rough, the big bumps, a little mute grab. Kristoff Granbom is going for it. Dropping in. Solid run from Kristoffer Granbom. Super run. Veldig bra kjørt. Very nice. Give it up for Kristoffer Granbom from Sweden.